De aller fleste, de jubler av glede. De griner av glede, og er bare... Alle vi har møtt har vært så utrolig takknemlige for den, den lille jobben en kan gjøre. Vi traff på en gammel dame som det var tredje gang hun prøvde å komme over. Og når hun endelig kom i land, så var hun bare så takknemlig at vi ble overrøst med klemmer og kyss på kinnen og gledestårer. Og... Så det var fantastisk. Så har vi jo også sett noen som har vært mer i sjokk. Som har hatt litt mer av den stille gråten som, en, som ikke nødvendigvis et så godt tegn. Når en ser det på TV eller i avisen, så, så ser en jo bare brøkdeler av det. Det er jo noe helt annet å komme ned der og oppleve det selv. Og det kan jo nesten ikke sammenlignes. Det å stå midt i det, og det å se en 2 minutters klipp på Dagsrevyen, det er 2 vidt forskjellige ting. Det har jo vært et par ulykker. Som vi har hørt om, som har vært der nede når vi har vært der. Det har jo vært tøft å vite det at om natten så har det skjedd noe. Vi hadde en mann som hadde en hofteoperasjon som var gått feil. Hvor rullestolen var blitt kastet over bord. Så han hadde ikke rullestolen når han kom på gresk side. Han tok vi og kjørte hen til Efterlø. Han sa i bilen det at hele veien over så har jeg bedt om at det skulle stå noen på andre siden. Og her er dere. Det var jo nydelig sagt. Det var fantastisk. Vi har også hatt barn i bilen som har sunget ABC på engelsk, hvor vi kunne synge sammen. Og de gangene hvor bilen har vært fylt med barnelatteren og kunne så da tulle litt og lekt litt med en bamse. Det er fantastisk å se den gleden i foreldrene sine øyne når en leger litt med ungen. De er akkurat som alle andre barn. Jeg synes turen har gått mye bedre enn forventet. De reaksjonene som jeg hadde tenkt at skulle komme der nede, de har ikke kommet. I den grad som jeg trodde. Men samtidig så synes jeg det har vært tøffere det å komme hjem enn det jeg hadde trodd. Jeg hadde litt mer trodd at det var omvendt. Når en er der nede så bygger en seg opp en barriere. Og når en da kommer hjem igjen og skal gå på butikken og handle eller et eller annet, så er kontrastene så utrolig store. Så det har vært litt tøft etter at jeg kom hjem. Det må jeg ærlig innrømme. Det er utrolig mange inntrykk som skal bearbeides, og en sover litt dårlig. Og ja, det har vært noen grinestunder når en kommer hjem. En får et helt annet perspektiv på hvor godt vi har det her, og hvor mye vi har. Så det har vært utrolig givende, så jeg har aldri møtt så mange så takknemlige mennesker som det vi møtte. Det har vært helt fantastisk.